var ferdig med det her. Vi ble dratt inn det her igjen. Ja. Det er moro da. Det er jo en fin bar her, og så greier jeg å få noen filmer. Kom til TV igjen. Bare kjør introen da. Ja. Jeg trodde du var ferdig, men det var 2 episoder igjen. Vi mistet de klippa som var ferdig. Ja. Vi må lage nye. I hvert fall, i dag så skal vi smake noe som du har fått utvalgte. Det er 3 forskjellige smaker. Kjenner du som heter Jakob? Nei, burde jeg gjort det kanskje. Vi har garlic, roast garlic, altså det er oriental. Og så har vi Texas barbecue. Og vi begynner med bitløk. Det har du fra før, da. Ikke på vann. Jeg sa om deg, da. På vann, da. Bare Ikke slått nå. 1, 2, 3. Lite smak da. Musler. Lite. På en til her. Det er ikke noe hvitøysmak, det er litt. Lite smak. Jeg er enig. Neste. Oi, hysj, vi filmer. Det er oriental. Oriental. Det er så fint ord. Kom igjen da. Det er bare å syne seg. Vær så god. Vær så god. 1, 2, 3. Litt bedre, ja. Lite smak på Ja, det. dobbeltsmak her, for det smaker hvitøkken. Litt smak da. Den er så veldig god. Hæ? Den er veldig god. Ja. Den smaker liksom... Litt surt. Ja, det er sånn... Sånn type... Ja, det er en slags spesiell smak på den. Men så er det Texas barbecue. Fra Spania til Texas. Ja. Nå er vi i Syden. Jeg mente Syden. Vent, 1, 2, 3. Den er best. Det er mye med smak. Den er god. Den her var god. Har du ikke Hansen? Har du ikke Hansen? Ja, helt bra. Å Gud velsigne. Oi. Og si det sånn, det er en 3 for meg. Slutt da. 4. Terningkast 3 på garlic. Paprikaen smakte ikke noe god, den er sånn 2 for meg. Smakte noe god, så det er for 2. 4. 4. 4 er sånn 2 på paprika. Du kan ikke være enig med meg for en gangs skyld. Det er altså dusteballer. Ikke sånn. Jo. Å, når jeg sa baller, så tenkte jeg på Per Arild. Snakker man er dum. Texas barbecue får en 5 for meg. 5. Terningkast 5. God. Da var vi ferdige med neste episode. 5 på neste episode, for da kommer Store avsløringer. Du er syk. Ja. Nå skal jeg til kirken. Du skal bade nå. Kom da. Ha det. Hjelp meg, min lille Per.